Misjonens lokale nyheter. Starter denne ukens lokale nyheter med en overskrift fra Mitt Jessheim. Og Mitt Jessheim er skrevet da med i-en, men i stedet for en prikk, et hjerte. Oi, så koselig. I love Jessheim. Mitt Jessheim. Vi skal til miljøseksjonen i Mitt Jessheim. Da Bernt så den døde isbjørnen, fikk han øye på juskartongen foran seg. Kort tid etterpå tidoblet omsetningen seg. Her er det viktig ikke ha noen plussabonnement, for det er stressen. For dette står for seg selv, synes jeg. Ja, men jeg har det. Ja, du har det. Har lest resten. Å, ja. Er akkurat det som står i overskriften. Ja, men da er du litt merkelig. Nei. Det høres litt merkelig ut. Han så en død isbjørn, fikk øye på en juskartong, og da doblet omsetningen seg. Det skjønner alle. Ja, vi holder kan, deg. Ja. Gider ikke forklare. Vi vil ikke røpe en tryllekunst. Alt står i overskriften. Er ikke noe gøy å få røpt en tryllekunst? Nei, det er ikke det. Nei. En litt kortere enn her, også en liten overskrift fra Raumenes. Her vil jeg heller ikke høre mer. Høna til småbrukerkjæringa er funnet. Nei, trenger ikke mene. Nei. Det synes det holder lenge. Ja, det holder. Og, for da blir det nemlig en grovis. Ja. Og grovis er det vi er glad i, Golden. Det er de glad i på desken der. De har knegget bra med den. De har holdt på med den høna, hvor er den blitt av. Ja, det har jo vært en overskrift til om at de har funnet den igjen nå. Ja. Ja, fant de en høna til småbrukerkjeringen. Ja, holden av. Det blir en grovis. Det er litt sånn som, nå skal jeg bare som et lite avbrekk i lokalnyhetene. En gammel vits, vet du. Ja. Som vi var veldig glad i, som sikkert krenkende. Ja. Men det handler litt om hvor det vet du hvordan du kan finne ut hvor glufsa på en tykk dame er? Nei. Du blar og blar helt til du kjenner møkklukta, så blar du et blad tilbake. Det er det de prøver å skrive i overskriften i Røvnes, mener jeg. Men det er... Høyre Atle Antonsen vinner av årets humor i radio. Det er rett å bli litt for overmodig. Ja da. Ja, det var mye overmod i det utsagene der. Du skal ikke rulle rundt i potetmel for å se hvor våte flekken er. Jo, det er en annen enn. Ja. Oi, du er vinner selv, du. Ja, da. Vi er jo to om dette her. Her sitter to vinnere. Ja. To vinnere. Vel, nok om nok, det. Nok høne. Vi skal tilbake til... Det blir aldri nok høne. Nei, men jeg kan gå på dass i stedet. Er ikke det bedre? For vi vasker oss litt i en utedass i solør.no. Der er det ikke lagt inn hjerte, men der kunne de hatt nesten to hjerter. Ja. Der er overskriften. I vinter slipper ivrig curlingspiller i Bergesiden å reise hjem på dass. Curling og skøytebanen i Bergesiden på Kirken her har blitt svært populær, men kanskje ikke for dem som plutselig må på dass. Det blir det endring på nå, da arbeidslivsfag ved Grue barne- og ungdomsskole har bygget en utedass til anlegget. Om vinteren er det yrende liv ved curling og skøyteanlegget i Bergesiden på Kirken her. Velforeningens leder Rolf Egil Thorvaldsen gleder seg mer til vintersesongen nå enn sist år. For nå er nemlig sanitærforholdene kraftig forbedret, takket være arbeidslivsfag. Arbeidslivsfag er et fag som alle trinnene på GBUS har, og som er likestilt med språkfagene som valgfag. Ja. Er de likestilt å bygge dass i Solør? Ja, senere tid har jeg jobbet med å lage denne utedassen, som er en toseter. Jeg synes det er viktigere med språk enn dass. Det er så bra at de kaller det, men en toseters utedass, det er 1800, og det er et fremskritt. Ja. For det er så mange steder hvor det ikke ville vært det. Nei, det toseter, ja. Men Einar Krobler jobber også ved skolen, er i tillegg en ivrig køler. Han er blant de mange som nå setter pris på at området har fått en dass. En har jo savnet det å kunne settes ned og gjøre noe annet enn akkurat bare å pisse. En god gammeldags utedass gjør det mye bedre å oppholde seg der, sier Korbøl. Det er ganske direkte tale. Nok dass. Det har blitt utrolig fint der oppe. Vi må benytte han inn til å takke for denne utedassen, som jeg har savnet veldig. Gjennom sommeren har vi pusset opp hele anlegget, blant annet med nye vant til både curling og skøytebanen, sier Thorvaldsen. Det er en... Nok dass, eller? Kan det bli for mye dass, da? Ja, det kan det. Når kulla kommer, så trenger vi en uke på å få lagt is. Innemellom velger vi å stenge anlegget en dag for å vedlikeholde isen. Her er det ikke noen dass. Nei. Nå er det nok dass. Men de har dass, curlingbane og båtplass. Nei, bålplass. Og et par gapauker, så nå er det bra. Vi går til politiet, som kan melde fra Skeikampen. Meldt om tyveri av bil utenfor butikken. Skjedd med seier var inne for å handle. Politiet ønsker tips og observasjoner av en Honda CRV Grå, altså din gamle bil, Atle. Ja. Mens de melder rett etterpå, saken er løst. Bilen funnet i en bekk ved butikken, trillet. Ja, men det var ikke bare, det var faktisk nesten et døgn etterpå. Da har du ikke, da har du ikke lett hvis det står en bil i en bekk. Den timer etter at den forsvunnet, så fant de den i en bekk.
sprekke rett nede for der den stod. Det må du gå inn og se. Ja, det går ikke. En liten engs her fra, hvor den fra? Sædarn, eller sædarn. Du kan velge. Ja, det blir sædalen selvfølgelig, siden vi så glad i groviser. Tre tenåringer i 13-14-årsalderen gikk søndag kveld ut på knaskelig knep i sædarn i forbindelse med Halloween. De skal ha banket på døra til en mann i 40-årene som tilbød dem to stykk snop hver. Noen av guttene tok tre hver i steden, ifølge politiet. Da skal mannen ha blitt voldelig. Da er det kort vei til bråk, ass. Han skal ha slått en av de og dratt en annen i hår og kastet han i bakken. Han skal også ha rive i stykket en maske, sier operasjonslederen. Ja, men de var jo knaskelig knep da. Jo, men han ga dem jo knask, men de brukte knep. Ja. Da ble det juling fra... Ja, fra feil side, egentlig. Dagens siste kommer fra Varingen. Ja. 5 sekunder før såpa kom i håret, forsvant vannet. Tom Bergheim var en av de berørte husholdningene på Li som nylig mistet vannet. Hell i uhell. Det var flaks for Tom at han ikke hadde rukket å såpe seg inn da vannet forsvant. Oh, det var flaks, ja. Fy søren så flaks. Det er flaks nok til å skrive om det. Altså. Det er det mulig, altså. Flaks. 5 sekunder, da. Det er helt rått, da. Det er helt rått. Søren, da er det flaks, ass. Det er flaks. Det var de lokale nyhetene.